Velkommen til programmet Miraklet ditt. Mitt navn Svein-Magne Pedersen. Jeg evangelist og daglig leder i Misjonen Jesus leger i Vennesla ved Kristiansand, Norge. I dette programmet fokuserer vi på evangeliets to viktigste sider, helbredelse og frelse. Vi fokuserer på Gud som miraklets Gud. Hvis du syk og ønsker å bli helbredet, eller du ønsker å få en personlig kontakt med Gud, dette programmet for deg. Bli med oss gjennom hele programmet, for til slutt vil jeg be for deg som syk og trenger å bli helbredet. Jeg vil også be for deg som ønsker å motta tilgivelse og evig liv. Senere i programmet vil du få møte en gjest som vil fortelle om sitt mirakel. Hvert år tar mange tusen kontakt med oss på helbredelsesenteret vårt her i Vennesla, Norge. De ringer, skriver brev eller sender e-post. Og mange kommer langveis fra for å delta på våre helbredelsesmøter på vårt nye helbredelsessenter. Du også hjertelig velkommen til å ta kontakt. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Dette programmet vil bli oversatt til flere språk og sendt over store deler av verden. Vi vil sette stor pris på at du som ser på tar kontakt med oss. Gå inn på vår norske eller engelske nettside. Adressen finner du på skjermen. Misjon Jesus leger har et bokforlag, forlaget Legedom. Her utgir vi våre bøker. Jeg har skrevet mange bøker om helbredelse og frelse. Vi utgir også et blad som er blitt veldig populært. Bladet Legedom. Det ble startet for 21 år siden og har en lesekrets på over 200 000. 3-4% av Norges befolkning leser dette bladet. Her presenterer vi vitnesbyrd og bilder av syke som er blitt helbredet. Veien til frelse blir også klart presentert. Legedom kommer ut annen hver måned. Det har hendt at noen har sittet og lest i bladet og blitt helbredet. Send oss ditt navn og din adresse, så skal vi med glede sende bladet til deg. Nå skal du få møte en som har opplevd et sterkt mirakel. Eileen De Jager hadde ME, eller utmattelsessyndrom, i over 10 år. Så ba jeg for henne på en alternativmesse i Kongsberg i 2009. 2 år senere kom hun til vår stand på en annen alternativmesse i Bergen. Hun fortalte at hun var blitt helt frisk etter forbønn. Det var tungt. På perioder så var jeg veldig nede og kunne ikke spise. Jeg kunne ikke gå på do alene. Jeg ble liggende helt flatt, kunne ikke ha lys, lyd, ingenting rundt meg. Så hadde jeg perioder der jeg var litt bedre, men jeg var aldri god. Så hvor lenge hadde du ME? Ja, siden jeg var 14 år til i hvert fall 24. Mm. Så det er ganske mange år og gått opp og ned. Ja. Så hva skjedde, Eileen? Jeg gikk til Kongsberg på sånn messe som ser i dag. Og da kom jeg inn og hørte på deg, og så ba du for meg. Og så kjente jeg en varme. Og så etterpå så kjørte jeg hjem, og da kjente jeg at jeg bare grein og grein og fikk ut masse tårer og smerte og alt. Og så sagt men sikkert i løpet av et år har jeg vært helt frisk. Så jeg har ikke kjent det etterpå. Så fra vi ba sammen, så bare det startet en helbredelsesprosess hvor sykdommen bare forsvant mer og mer. Ja. Og kom helt ut. Mm. Veldig bra å høre dette her. Det er mange som har ME. Ja, det er utrolig mange. Og så er det en sånn en sykdom som er veldig sånn ingen klarer helt å forstå. For du, når du er i en god periode, så klarer du å holde deg oppe. Men du er jo hele tiden sånn tåkebelagt. Mens den tåker da, den forsvant, og da ble jeg helt sånn klar i hovedet. Jeg bare, wow! Er det sånn det er? På turen hjemme etter vi hadde bedt, så begynte tåka å lette. Ja. Mm. Og du er helt frisk? Ja. I dag skal jeg svare på spørsmålet, hva kan hindre Gud fra å helbrede oss? Når Gud helbreder, gjør han det ikke på kommando fra oss. Han er helbrederen, og han helbreder på etter sine egne premisser. Vil du bli helbredet gjennom skolemedisin, må du følge legens anvisning. Vil du bli helbredet gjennom Guds kraft, må du følge Guds anvisning.
Etter å ha vært 40 år i denne tjenesten har jeg lært mye om helbredelse. Jeg har sett Gud helbrede mennesker som har vært store syndere, og som på ingen måte hadde fortjent å bli helbredet. En gang hadde jeg bønn for syke på et sted i Nord-Norge. En som hadde gjort mye galt på stedet hvor jeg var, kom til forbønn. Jeg var blitt advart mot ham. Da jeg ba for ham, ble han ikke bare helbredet for mageproblemer. I sin nåde helbredet Gud ham for bihulebetennelse, noe han ikke hadde nevnt for meg. «Jeg kjenner en varme som strømmer inn i bihulene», sa man forbauset, og kunne konstatere at bihuleproblemet forsvant. Gud lærte meg da at som frelse er bare av nåde, en ufortjent gunst fra Gud, så også helbredelse det. Ved Jesus sår har vi fått legedom, sier Skriften. Vi kan altså ikke gjøre oss fortjent til helbredelse. Likevel, Bibelen sier klart fra at det kan være ting i våre liv som kan hindre Gud fra å helbrede. Mange har laget en teologi om helbredelse etter egne erfaringer. Når mangelen på helbredelse iblant oss er vår egen feil, vil konklusjonen også bli feil. Her er det ett hinder for helbredelse. Vi driver på med ting som ikke tåler dagens lys. Vi bryter Guds bud og synder bevisst mot ham. Her er et område som kan hindre Gud fra å helbrede oss. Vi kan ha en utilgivende ånd. I Fader vår sier Jesus, «Og forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere.» Ordet «som» betyr «på samme måte som». Her står det at skal vi regne med at Gud skal tilgi våre synder, så trenger vi på samme måte å tilgi dem som har vært vonde mot oss. Jeg tror at himmelen er stengt for mange, fordi de er bitre på mennesker som har vært vonde mot dem. En predikant skulle en gang be for en kvinne som var nedbrutt av leddgikt. Før han ba for henne, spurte han henne om det var noe hun ikke hadde tilgitt. Da fortalte kvinnen at hennes mann døde 5 år tidligere. Han hadde gjort henne mye vondt. «Jeg vil ikke tilgi den fyren. Du skulle bare ha visst hvor mye vondt han har gjort mot meg. Jeg tilgir meg aldri. Han fortjener det ikke», fnyste hun. Predikanten forklarte at vi skulle tilgi slik Gud har tilgitt oss, ufortjent, gratis, av bare nåde. Etter en stund forsto kvinnen at å tilgi var til hennes beste. Hun tilga på Guds premisser og ikke etter hennes egne. Leddgikten hadde hun fått etter sin manns død. Den var et resultat av hennes bitterhet. Kvinnen bestemte seg for å tilgi av hjertet. Predikanten ba for henne, og hun ble helbredet for leddgikten. Når vi fjerner hindringer for helbredelse, er Gud klar til å helbrede oss. Er du klar? Vår gjest i dag er en ung kvinne som led av 2 alvorlige sykdommer. Men midt oppi det hele tok hun imot Jesus og mottok evig liv. Monica, du hadde en smerte som legene kaller for den verste smerten du kan ha. Kan du fortelle, hva heter den sykdommen du led av? Trigeminus nevralgi i andre grad. Hva vil det si? Hva er trigeminus nevralgi? Det er en nerve som kommer ut ved øret, så har den 3 greiner som går en opp til panna, en til midten og en ned her. Og jeg hadde de andre grad som går ifra haka opp under øyet. Når begynte du å føle at det var en smerte i ansiktet ditt? Det var på slutten av 90-tallet, 99 cirka. Og da gikk du selvfølgelig til lege? Jeg gikk til tannlegen først. Ja vel? Det begynte som en murring, så jeg tenkte kanskje at dette var rotfylling, at nå hadde tannene slått seg galt, liksom. Og gikk til tannlegen og tok røntgen og fikk undersøkt, men han kunne ikke finne noe galt med tannlegen, eller med tennene mine. Og så han sa at det var nærliggende, så trodde det kunne være bihulene og det, for at det lå ganske nært. Så da ble jeg sendt til lege, og det var hos lege, og som sendte meg til sykehuset, til røntgen og for alt av bihuler. Men de kunne ikke finne noe på bildene der heller.
Oh. Så da fikk jeg liksom beskjed hos legen at det her måtte være tennene. Så det ble en runddans med tannlege, lege, sykehus, før at jeg til slutt da kom til Nordland medisinske senter. Jeg ble sendt en spesialist der. I Bodø? I Bodø, ja. Og hva fant han ut? Det var en sjelden nervelidelse som heter trigeminus nevralgi. Det var veldig karakteristisk for at det var liksom halve ansiktet. Det var nesten så du kunne sette en linjal på midten av ansiktet. Det var halve tunga, halve gan, alt det på en måte. Det var som en krampe. Det bygde seg opp liksom, og som kniver som stakk. Og du greide ingenting annet enn hva å puste gjennom det. Så det var sånn typiske anfall, og det var veldig typisk for trigeminus nevralgi å holde ansiktet. Og det var venstre siden på ansiktet ditt? Ja. Jeg har hørt at noen sier at det er verre enn å føde barn. Altså. Ja, altså jeg er to barn som år da, og hvis jeg skal sammenligne det, så måtte jeg ha vært i rien. Men da har du noe godt igjen for deg. Men det var en lidelse uten sidestøkke, liksom, for at altså, ingen så på deg at du hadde noen lidelse eller noe sånt, men smertene var utholdelige, og de sa det til meg, disse spesialistene, da, at ingen som ikke hadde kjent på disse nervesmertene kunne forestille seg det. Men han visste at det var liten trøst for meg da, som satt der og hadde vondt, men den, det var ikke noe særlig, altså, det var ingen medisin som kunne ta dette. Fikk du noen medisin? Nei, han sa at om han hadde gitt det med amfetamin, så ville ikke det hjulpet. Ingenting. Det eneste de kunne gjøre, det var å gi deg epilepsimedisin. Og det fikk du? Det fikk jeg. Hjalp det? Altså det hjalp i begynnelsen på at anfallene kom sjeldnere. Men det kunne ikke ta bort smerter, det kunne ikke ta bort sykdommen, men det var bare et middel som gjorde at du utsatt anfallene. Slutta du med det, eller holdt du bare? Nei, altså etter hvert som tiden gikk, så måtte jeg på en høyere dose og en høyere dose, fordi at anfallene kom hyppigere, og smerter økte, og det var ikke mye liv. Du lå liksom, når disse anfallene kom, så hadde du nok med å puste deg gjennom, og det var helt forferdelig. Det var tøff for en ung dame som deg, med sosialt liv rundt, og ha denne smerten der. Det gikk ut over alt. Altså, på jobbmessig, altså når disse anfallene kom, du klarte ikke å høre lyder, du klarte ikke at folk snakket til deg, du måtte bare puste deg gjennom. Og det er klart at det begynte å gå ut over det sosiale. Du ble redd for å gå ut, for du visste aldri når disse anfallene kom, og du hadde behov for å trekke deg tilbake og puste deg gjennom det. Og når da medisin begynte å slutte, eller at anfallene kom likevel, og jeg gikk på den høyeste dosen, jeg fikk beskjed at du kan ikke få noe mer enn hva du allerede har. Og da ble det ble fortvilt. Fortvilt? Ja. Så det ble bare verre med årene, kanskje? Ja, det ble verre, og anfallene kom hyppigere og hyppigere, og medisin hjalp. Altså det. Men du presset deg på jobb. Du jobbet på en hotell i Bodø? Hotell, ja. Servitør? Servitør. Jeg er utdannet servitør og jobbet som det. Så du søkte en løsning på dette her? Ja. Jeg hadde vært en par ganger hos deg på Sundby. I Saltan. Jeg hadde et kontor der folk kom fra hele Salten og områdene rundt. I det hjemmet. Ja. Der har jeg vært fra 1989, da kom jeg første gang dit, og da kom du dit i år 2001-2002? Ja, jeg hadde vært med bestemora mi dit noen ganger, bestemora mi kristen, og hadde liksom hørt om deg via henne. Du har fått kristendommen inn med morsmelk, kan jeg ha sagt, via bestemora. Du hadde barnetroen, ja. Det kan vi i hvert fall si. Ja. Men så, ja, hvordan var det skjedde? Nei, så, altså, familien min holdt på å si, de lei jo med meg liksom. De visste at jeg hadde det forferdelig, og da var det liksom at prøv å ringe han, Svein-Magne, han har fått telefon nå, og liksom. Da fikk jeg vite om det at jeg kunne ringe en forbønnstelefon. Og jeg tror ikke jeg fikk tak i det personlig. Ja, vi har en forbønnstelefon, ja, hvor du kan få tak i meg personlig, og så har vi en andagstelefon som triller døgnet rundt. Ja. 820-750-80 her, vel? Og det var den du ringte? Ja. Akkurat. Ja, nei, så jeg stod opp om morgenen da, og tenkte at jeg kledde på meg uniformen og tenkte at jeg prøver å ringe deg. Fikk ikke tak i deg personlig, så det var på forbønnstelefon. Hørte en andakt og grep tak i dette at det var ikke noe avstand. Gud var allesteds nærværende, og hørte på andakten og satt meg på kjøkkenbordet hjemme hos mamma. Og liksom, det var en sånn nød i hjertet. Kjære Jesus, vær så snill og gi meg en dag uten smerte. Og der og da, jeg satt
framover og holdt altså, ansiktet i hendene. Og da var det som et lyn fra øret. Det var nesten så jeg kunne se lynet. For, og så traff det neserot, og så smalt det. Og jeg for jo opp liksom, fra kjøkkenbordet og ble veldig øm. På var det vondt når du kjente det lynet? Var det et, som en elektrisk støt, eller hvordan vil du beskrive det? Ja, altså nesten så... Det var nesten så jeg så lysglimtet som ja. For ut derifra, og så ja. Traff, og så ble det veldig ømtatt med neserota. Ja. Og jeg gikk liksom og holdt det med det her, og det var... Så det ble en sånn uvirkelighetsfølelse, at du visste at noe hadde skjedd, men jeg ble fortumlet egentlig. Det var nesten sånn, du hørte en lyd, var det ikke så? Jo, det smalt. Et smalt. Så jeg kikket meg rundt om noen andre hadde sett det, men da var jeg jo alene, og mamma var ute. Og så skulle du på jobb på ja, hotellet? Så, ja, jeg gikk stort sett fortumlet ut døra, og kjente på nesen som var så ømt. Og resultatet? Har du kjent noe siden? Ingenting. Altså, ingenting siden? Ingenting. Sitter der fortvilt, ringer andagstelefon. Pang! Og så god. Fantastisk. Ja. All ære til Gud. All ære til Gud, ja visst. Og siden har du ikke kjent noen ting. Nei. Og det er jo 9 år siden. 9-10 år siden. Ja. Helt utrolig. Ja. Mareritt var over. Mareritt over. Ja. Gud kom nærmere deg. Ja. Det han var, det, du kunne få tak i han, du hadde opplevd det. Gud var en ja. Virkelighet. Og det viktigste alt i livet er å få sin synd forlatt, og få Jesus i sitt hjerte. Du hadde barnetroen, ja. Så du hadde grunnlaget. Men så, hva skjedde? Hvordan ble du frelst? Nei, altså, det er klart jeg hadde barnetroen, men det var vel kanskje litt at Gud føltes langt unna. Jeg visste lite om dette med nåden og den hellige ånd og sånn, men så jeg kanskje så Gud litt langt unna, kanskje sint, ikke fornøyd med meg, mye fordømmelse i livet mitt, jeg sleit med angst. Det var liksom vonde sår også i livet mitt. Og det var gjennom telefonen, det skjedde det også. Telefonkirka? Ja. Du ringte telefonkirka, den som har hver onsdag klokka 8 og klokka 9. Mm. Og så? Tok imot ja. Jesus der. Da sa jeg, hvis du vil ønske å bli frelst, så trykker du nulltassen på tastaturet. Mm. Og bedde frelsesbønner. Og det gjorde du? Ja. Og så ba vi frelsesbønner. Ja. Du ba etter meg, og dermed var du frelst. Mm. Wow! Yes. Og siden har du vært det? Ja. Og det anbefaler du til alle? Ja. Helt til slutt på tampen her. Monica, du hadde angst for at du var 17 år opp til den tiden der. Det var i 2008. Ja. Var det like etterpå du ble god for, etter du ble frelst? En dag etterpå, eller noe sånt? Ja. Det var også, jeg ringte til deg da, dagen etter jeg var frelst. Det var da vi ble enige om at jeg også skulle vitne i bladet legedom om trigeminusneuralgien. Ja. Hørte litt på pausemusikken, og liksom ble berørt av det. Vi snakket, du ba en bønn for meg, la på, og da kom gleden. Og det var en sånn høytsvevende glede. Du bare visste i ditt indre at det kom til å gå bra. På den tiden der så hadde jeg vært hos legen, jeg hadde fått masse resepter på antidepressiva. Jeg var langt nede, hadde liksom virkelig kjent angst og depresjon på kroppen. Helt fra du var 17 år, og vi mange år det. Ja. Det er bare en, tre år siden, ja. Ja. Og du slapp antidepressiva? Det var 28 tabletter, og det er 28 tabletter i dag. Og, altså, livet har tatt en helt ny vending. Monica, hva vil du si til de som sitter og lytter på er syk, og uansett hvilken sykdom de har? Jeg vil si at det finnes håp, at Jesus elsker deg, og han følger deg. Han helbreder, og den viktigste helbredelsen, frelsen, en indre helbredelse, finnes det. Ja. At Jesus er for deg. Og... Ingen det grenser for opp. Ingen grenser for Gud. Ingenting er umulig for ingenting Gud. Er umulig for ja. Gud. Takk. Og alle er et annet. Takk, Monica. Vi kan se at du har opplevd store ting med Gud. Lykke til videre. Takk skal du ha. Gud velsigne deg. Takk for du kom. Nå skal jeg be for deg som er syk. Tro er et viktig element i en helbredelse. Tro er å satse på noe som du mener er sant. Jesus sa til syke, det skal bli som du tror. Det finnes teoretisk tro, det vil si at du har en intellektuell tro på at noe er sant.
Men det hjelper deg ikke noe om du bare intellektuelt tror på at legen kan helbrede deg. Men hvis troen skal ha noen effekt, må den aktiviseres. Den blir aktiv ved at du går til legen og tar inn den medisin du får av ham. Hvis troen på Gud skal kunne helbrede deg, og at den skal ha noe effekt, må du på samme måte komme til han med ditt problem og be om å bli helbredet. Han har erklært seg for å være Herren din lege. Både helbredelse og frelse begynner med oss. Legen kommer ikke til oss. Vi må gå til legen og fortelle hva som feiler oss. Nå skal jeg be for deg som er syk. Du kan la din tro bli aktiv ved at du ber Jesus om å helbrede deg. I tillegg kan du løse ut troen ved at du legger din hånd mot min hånd. Nå strekker jeg den ut mot deg. Nå skal jeg be for deg. Vær åpen for et under. Takk, Jesus, for at du gjennom ditt ord gir oss tilbud om helbredelse. Takk for at du på korset betalte for alle våre synder og sykdommer. Nå bryter jeg sykdommens makt og befaler den å forlate den sykes legeme. Trigeminus nevralgi, ME, alle former for kreft, alle hjerteproblemer, kols, astma, grå eller grønn stær, sukkersyke, fibromyalgi, leddgikt, prolaps, slitasje, ulcerøs kolitt, kronsykdom og alle andre lidelser. Takk for at du vil helbrede syke i dag, enten det skjer straks eller det kommer litt etter litt. Amen. Etter nærmere 40 år i denne tjenesten er min erfaring denne. En helbredelse kan komme fort, eller den kan komme over tid. Noen ganger må vi be flere ganger for at det skal skje noe. Gi aldri opp. Ta kontakt med oss hvis du blir frisk, eller hvis du ønsker mer forbønn. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Til slutt vil jeg be for deg som trenger åndelig helbredelse. Du ønsker å få tilgivelse for dine synder og bli frelst. Kanskje lurer du på hva du skal gjøre for å oppnå denne kontakten. Det er fire ting du trenger å få vite for å ta imot Jesus i ditt liv. Nummer 1. Vit at Gud er glad i deg. Bibelen sier, men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi ennå var syndere. Dette til tross, vårt rulleblad er ikke godt nok for Gud. Punkt 2. Vit at din fortid er et hinder. Vi har mange ganger brutt Guds bud om sannhet, kjærlighet og renhet. Gud er uendelig god, men han er også pinlig, nøye, hellig og rettferdig. Bibelen skiller Gud som en dommer. Som en jordisk dommer må også Gud dømme lovbrytere. Synd og synderen må dømmes. Bibelen sier, han lar ikke den skyldige slippe straff. Punkt 3. Vit at det finnes en redning. Guds eneste sønn, Jesus Kristus, var villig til å rydde opp i rotet. Han forlot himmelen og ble født som et menneske. Siden han var Guds sønn, kunne han leve et feilfritt liv. På slutten av sitt liv ble han fanget og dømt til døden, selv om de ikke fant noe skyld hos ham. Mens Jesus hang på korset, brukte Gud Jesus som skyteskive for sin vrede over vår synd. Straffen over alle våre synder rammet ham som var totalt syndfri. Bibelen sier, straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. Punkt 4. Vit at du må ta imot Jesus personlig. Takket være Jesus er alle mennesker potensielle himmelborgere, men bare et fåtall har tatt imot fribilletten til himmelen. Jesus sier, «Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham.» Det tar bare sekunder å be Jesus om å komme inn i vårt hjerte. Nå skal jeg hjelpe deg til å invitere Jesus inn i ditt liv. Be etter meg høyt eller stille. Jesus, jeg har syndet mot deg og trenger å bli frelst. Jeg tror at du på korset betalte for mine synder. Du stod opp fra de døde og lever i dag. Nå vil jeg vende meg bort fra min synd og be deg om å bli sjefen i livet mitt. Kom inn i mitt hjerte i dag og tilgi meg alle mine synder. Jeg vil leve resten av livet for deg.
Takk for at du har frelst meg i dag. Amen. Gratulerer! Hvis du ba denne frelsesbønnen, vil vi gjerne sende deg et frelseshefte. Vi har det både på norsk og på engelsk. Ta kontakt med oss snarest. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Da gjenstår det bare å takke for i dag. Vi ses i et annet program. Gud velsigne deg.